I dag, Øyvind, så må vi orientere litt skikkelig om misjonssituasjonen. Det jo det vi aller mest opptatt av. Det det. Og I starten av pandemien så kom over halvparten av utsendingene våre hjem fra feltene. Ja, 60% I alle fall, tror jeg. Jeg tror vi var langt ned på 50-tall eller noe sånt av folk som var ute. Mm. Og lenge var det vanskelig å sende ut nye utsendinger og masse restriksjoner og reiseproblemer og sånn. Det var et kjipt år, vanskelig år. Men nå har vi sendt ut utrolig mye folk. Ja, vi har sendt ut 40 voksne I løpet av høsten. Ja, det vil si, det kanskje et par igjen, fordi det et par land som foreløpig ikke tar imot nye folk som ønsker å bosette seg der. Men I løpet av høsten, så ja, vi på 35-40 nå, og skal komme opp I 40 før jul. Og nå har vi altså egentlig flere utsendinger enn vi for eksempel hadde for 2 år siden. Ja, nå etter sigende, hvis de I den internasjonale avdelingen har telt rett, så vi oppe I 130. Og det, men, det synes vi flott tall egentlig. Det jo fantastisk mye folk. Men, ja, det. Men da det jo interessant å snakke da, om, de på riktig sted? Mm. Altså, hvorfor sender vi dem til akkurat de landene, de områdene vi sender dem? Hva skal vi prioritere I misjonsarbeidet akkurat nå? Det et viktig spørsmål. Så det dagens tema, men vi starter med litt småprat, kan vi kanskje kalle det. Litt om helt andre ting. Ja, du har jo vært på fotballleia. Balleia. Du kaller det konsekvent det. Ja. England. Ja, jeg fikk altså 17 dager place. 17 dager I Oxford og områdene rundt der. Mm-hmm. Har du vært der? Nei, The Other Place. Du kaller det The Other Place, for du har vært I Cambridge. Jeg er jo en Cambridge-mann. Ja, det høres veldig. Ja, altså, det var jo sånn at et halvt år før vi reiste til Kenya, reide under meg, så var vi I Cambridge. Og det jo en viss rivalisering mellom Cambridge og Oxford, universitetene, rolagene og sånne ting, så... Ja. Det liksom for å late som jeg skikkelig Cambridge-mann, så kaller jeg Oxford for The Other Place. Men det bare tullet. Jeg jo ikke en del av det I det hele tatt. Men nei, jeg har ikke vært I Oxford. Det fint der? Det fint der. Jeg har vært begge steder da. Ja. Og jeg tror jeg kan si altså at Cambridge enda vakrere. Mm-hmm. Oxford har nok litt mer industri, og Cambridge nok enda mer universitetsby. Mm-hmm. Men Oxford var fantastisk, og det jeg gjorde, dette var faktisk 5. gangen jeg var I Oxford. 5. gang? Jubileum? På et par ferieturer og et par sånne studiegreier, men denne gangen, så for 1. gang, det veldig nørdet, altså, men det får du bare tåle. Ja, jeg vet jo at du driver med litt... Men for 1. gang så fikk jeg altså bibliotekskort til det offisielle universitetsbiblioteket I Oxford, det da Bodleian, heter det. Mm-hmm. Og når du får, det kostet 6 pund, 70 kroner. Mm-hmm. Så det synes jeg var en investering jeg kunne leve med. Ja. Da fikk jeg sitte en uke på bibliotek, og da kunne jeg velge mellom 28 ulike biblioteker rundt I byen. Mm. Så det jo litt å velge mellom. Men jeg satt altså på Old Bodleian, og jeg sjekket det før jeg kom inn hit, bare så jeg hadde det present, og det ble bygd I 1601, der jeg satt. Og satt I den filosofi-teologi-avdelingen, hvor det var mye latinske bøker og mye jeg for så vidt overså. Ja. Men det er så ærverdig og så vakkert. Og, nei, det var, og det var veldig mye av det jeg var på jakt etter. Du fikk vakkert. Jobba litt da? Jeg fikk jobbet og skrevet. Så vi får komme tilbake til det. Ja, det blir interessant å høre mer om det etter hvert. Men Oxford var fint, men også bra å være tilbake. Mm. Ja. Men du har akkurat vært ute og talt og snakket veldig mye om misjon, så du gira på, på tema. Ja, det jo det, vet du. Det var, du selvfølgelig alltid. Det jo nesten alltid det. Ja. Det jo tross alt det vi driver på med. Nei, I helgen var jeg en tur til Sunnmøre, Valderøy. Det hadde jeg ikke vært før, faktisk, på det bedehuset og talt. Så det, ja, det ikke sånn, der jeg... fortsatt et par bedehus I Norge der jeg ikke har vært. Men hvis vi la sammen de plassene vi har vært, så begynner det jo å bli et anselig antall bedehus vi har vært innom. Og
Ja, det er helt sant. Forkynnelse. Og det er litt interessant når jeg møter folk sånn, det, noe av det vanlige man spør om, det er liksom, ja, hvor kommer du fra da? Ja. Og hvis folk da sier et eller annet sted hvor jeg har vært på bedehus og talt, så får vi på en måte alltid en litt sånn interessant samtale, og særlig interessant er det jo hvis folk jeg snakker med da, aldri har vært på det bedehuset, på deres hjemplass, men jeg har på en måte vært der og kjenner forholdene. Men blir jo litt sære sånn sett der da. Men Valdrei var en fin plass, der har det jo vært sånn bibelkurs i mange år, og det var jo litt sånn bjerkreimianere og forskjellige som holdt til der. Det var jo en litt sånn reformert del av norsk bedehuslandskap i sin tid. Det er nok ikke fullt så sterkt nå. Dette er det jo helt sikkert noen av lytterne og seerne som ikke helt catcher. Hva betyr det? Men jeg var jo akkurat på sånt bedehus på Karmøy. Ja. Så nå har vi brukt høsten på å henge med bjerkreimianere. Ja. Folk får google det, eller vi kan snakke om det i en annen episode. Vi kan jo ta en gjennomgang av det. Ja. Men det er i hvert fall, kort sagt, så er det påvirkning fra England, faktisk. Balløya, som du ville sagt det. Og en reformert, da, ikke luthersk, men protestantisk tanke, hvor særlig dette med Israel, tusenårsrike. Tidshusholdningen. Ja. Ja, den slags. Det er interessante ting det, men for en annen gang. Jeg snakker jo mye misjon når jeg er ute, og opplever at det er noe som begeistrer folk da. Det er jo mange som kommer på bedehuset når jeg er der for å forkynne, fordi de forventer å høre noe misjon, og blir glad når de hører at 40 nye misjonærer, og det skjer ting rundt omkring. Og så var jeg nede i Volda, ja, og besøkte Ivar Aasen, disipler. Ja, nei, jeg var ikke innom der. Nei, okay. Det var kun bedehuset. Men Ørsta Volda misjonsforsamling, der er der fullt liv. Ja. Masse barnefamilie, og veldig fint å få besøke de to plassene der. Altså. Ja. Men du, vi pleier jo å svinge litt innom fotball, og nå må jeg teste deg som ekspert da. Ja. For jeg ser jo det at nå er det debatt i Norge om Solskjær rett og slett er riktig mann for United. Er han god nok? Han har jo vært manager en stund nå, og det går jo ikke dårlig, men går det bra nok, eller bør man rett og slett finne en bedre manager? Han bruker mye penger og mange millioner og kjøper dyre spillere. Cristiano Ronaldo og alt mulig. Ja. Nei, det er jo, jeg tenker jo at vi må gi Solskjær sjansen. Flere sjanser. Ja, eller, han kom jo på andre plass, altså Manchester United kom på andre plass i Premier League i fjor, tapte Europa League-finalen på straffekonk 11-10. Ja. Så det er jo små marginer her, men og foreløpig så er det jo 2 poeng opp til serieleder i årets sesong, så det er jo ikke sånn helt krise, men det er jo kanskje noen tegn som tyder på, mener de som kan enda mer enn meg, i den grad de finnes. Så mener de jo at kanskje det bærer preget at Solskjær ikke klarer å utvikle spillestil og sånn, at han klarer å ta det helt til topp, at han burde få mer ut av det mannskapet som er til disp nå. Men nei, jeg tenker vi må snakkes igjen litt sånn fram mot jul og se. Og det kommer vi jo selvfølgelig til å gjøre. Klart det. Ja. Det er klart det. Men altså, det har akkurat kommet på NRK en dokumentarserie om da Premier League startet, 90-tallet. Den er utrolig artig, interessant. Men altså, da er det jo Alex Ferguson og Erik Cantona, og da var United egentlig nesten alene helt på toppen sesong etter sesong. Ja, det var jo en stund, det var bra dominans. Manchester United vant jo den første Premier League-sesongen i 92-93. Og så kom jo Blackburn og surra det til litt der et år. De surra det jo ikke til, de vant. Ja, de gjorde det. Ja, men altså seiersrekka til Sir Alex. Ja. Nei, men den serien er veldig interessant, for den tar jo opp tema økonomi, og det var jo da det begynte å ta av med pris på spillere, spillerlønninger, og det var jo da på en måte den utviklingen som vi ser nå med spillere som blir kjøpt for 1 milliard og tjener helt
syke beløp. Det var da det begynte, når Sky Sport kjøpte rettighetene. Og det går det an å være litt kritisk til. Det må vi være litt kritisk til, ja. Tror jeg. Ja, absolutt. Det har vi snakket om før, faktisk, med både biskopper og andre. Ja. Du, noe helt annet. Jeg har blitt litt sånn provosert over noe som har stått i Vårt Land de siste dagene. Og så er jo jeg, så er det litt skummelt å ta det opp, da. Så derfor blir det jo ikke noe vi gjør til en hovedsak. Men altså, Kristine Bangren Gripsgård skrev en artikkel i Vårt Land, hvor hun var veldig negativ til sexforkynnelsen, samlivsforkynnelsen, i frikirkelige sammenhenger. Og særlig mente hun at det å sammenligne jenter med en epleskrott, det synes hun var en veldig dårlig idé. Det tror jeg kanskje vi kan være enige i. Ja, jeg leste jo den saken jeg, og reagerte jo ganske kraftig på det. Altså. Det jeg har aldri hørt den type forkynnelse i min ungdom, heldigvis. Jeg vet ikke, hørte du noen gang en sånn... Nei, jeg er ikke... Det kan jo en. Vi er jo, problemet med å snakke om dette i deltatt er jo at vi er gamle. Når dette er tema, sex og samliv for ungdommer. Vi er 50 og har vært gift i snart 30 år, begge to. Så ja, jeg har faktisk vært gift over 30 år. Oi, sånn. så vi skal sikkert være litt forsiktige. Men, men poenget, bare sånn at lytterne og seerne får det med seg, sammenlignet med epleskrotten, det handler altså om at det å ha sex, det betyr å spise en bit av et eple. Og hvis du har mye sex da, med kanskje mange forskjellige, før ekteskapet, så er alt du har å tilby din ektefelle, det er en epleskrott. Ja, jeg reagerte veldig sterkt på en sånn billedbruk og omtale det her sånn. Både du og meg mener jo at det seksuelle samlivet hører til i ekteskapet mellom en kvinne og en mann. Men det må være mulig å forkynne det på en mer omsorgsfull og skikkelig måte enn å snakke om epleskrott. Altså, det ja, og det blir jo lite tilgivelse, nåde, mulighet, hvis det bildet er det eneste som står igjen, i hvert fall. Ja, fryktelig. Da virker det jo som at det du har gjort, det kan på ingen måte nullstilles. Nå kan man jo selvfølgelig si at alle erfaringene vi har eller får, de vil prege oss, men det er et eller annet med det bildet som er problematisk. Ja, det er det altså. Men jeg ble også provosert av... Altså, du blir stadig provosert. Ja, jeg ble litt provosert av noen skrev aller først. Ja. For selv om jeg er enig med henne i at det å sammenligne jenter med epleskrott er en veldig lite klokt, så skrev hun: kvinners seksualitet har alltid vært gjenstand for kontroll i religionens navn, også innenfor kristendommen. Altså hun gjorde et poeng av at dette særlig rammer jenter og kvinner. Og da tenkte jeg at det er ikke min erfaring. Jeg mener jo at kristen forkynnelse behandler jenter og gutter, kvinner og menn helt likt. Altså at sex hører til i ekteskap mellom mann og kvinne, og både kvinner og menn bør vente med sex til ekteskapet. Jeg skjønner, altså jeg vet at det er blitt veldig vanlig å si at religiøse ledere, sånn som oss da, vi er veldig opptatt av kvinners seksualitet, og derfor ble jeg provosert. Jeg mener altså at det ikke er korrekt. Jeg tenker på to ting. Jeg tenker på Johannes 8. Da var det jo en kvinne som ble tatt til Jesus, ikke sant, som var grepet i ekteskapsbrudd, og da er det jo vanlig for de fleste forkynner i dag å nevne at hvor ble da mannen her og sånn. Og det var sikkert Jesus opptatt av. Men det kan jo tyde på at det er et eller annet der, at det er lettere å ta kvinner, og at hun må stå til ansvar for det her, og ikke menn, skråstrekk, gutte, jeg vet ikke. Ja, og jeg er jo ikke
helt uvillig til å se at det finnes en kjønnskomponent her, da, for å si det sånn. Altså, når jenter har sex før ekteskapet, så kan de bli gravide. Mm. Når gutter har sex før ekteskapet, så kan de selvfølgelig gjøre en jente gravid, men de kan stikke av. Mm. Men jeg tenkte, eller jeg tror min erfaring har vært at nettopp derfor så har det vært ganske mye forkynnelse i de sammenhenger jeg kjenner til, som handler om at gutter, se og skjerp dere, gutter, ikke utsett jenter for press, gutter, ta dere sammen. Altså, at det nesten har vært enda mer beskjed til gutter om ta ansvar her, mens jeg nesten har en følelse av at kristne ledere har hatt mer tro på at jenter kan etterleve en kristen tenkning rundt dette. Ja, det samstemmer nok ganske bra med min erfaring og sånn som jeg tenker. Jeg prøver liksom å tenke tilbake på hva jeg hørte av forkynnelse i min ungdom på tema. Jeg tenker jo at jeg opplever ikke at, men jeg var jo ikke jente da og hørte den samme forkynnelsen, så det er jo veldig vanlig å snakke om at jeg ble påført skam, ikke sant, og sånn, og jeg er ikke så sikker på det, at jeg er enig i heller, at jente ble påført mer skam enn gutte. Men igjen så satt jo jeg der som ung gutt og hørte på den der forkynnelsen da. Men det her er jo et tema som vi sikkert kommer litt tilbake til i neste episode, for vi må jo nesten begynne å reklamere litt for den, for vi skal inn på et veldig interessant tema, nemlig The Rise and Fall of Mars Hill. Ja, det kan vi gjerne ta med en gang, og så kan, kan vi sette strek i denne omgang for, jeg håper å si, dagens sexprat. Ja, eller ta det litt videre fra Mark Driscoll, som var en veldig suksessrik pastor på 90-tallet, slutten av 90-tallet, begynnelsen av 2000-tallet. Ja. Bygde opp en megachurch i Seattle, i USA. En av de mest liberale byene i USA. Der bygde han opp en konservativ evangelikal menighet, som vokste sånn og kollapsa sånn i 2014. Ja. Eller, altså, den vokste i årene før og kollapsa i 2014. Og det har kommet en fantastisk interessant fortelling, kan vi kalle det, podcast på engelsk av Christianity Today, som prøver å analysere hvorfor gikk det så bra lenge, og hvorfor gikk det ordentlig dårlig. Mm. Og han Mark Driscoll, nå har jo du og meg jo hørt gjennom de fleste episoderne i den serien der, og han hadde jo et veldig spesielt budskap til både menn og kvinner når det gjaldt sex og samliv. Jeg tror vi vil si, for å foregripe litt neste episode, at det var ikke helt sunt. Det var svært usunt. Ja. Så det kommer vi tilbake til. Ja. Men kan jeg ta en ørliten avstikker til Romerriket etter slutt? For det kom jeg på at jeg hadde lyst til. Romerriket? Altså, jeg har lest en bok av Tom Hallen. Ja, som heter Dominion, og han var akkurat i Norge og fikk noen oppslag, for han har skrevet om hvor, han er en ateist, ingen kristen, historiker, men er veldig opptatt av hvor mye har egentlig kristendommen betydd i Norge, i verden. Mm. Og, og han skriver om akkurat dette, at det nye med den kristne forkynnelse om samliv, ekteskap, seksualitet, det helt spesielle, det var at menn og kvinner ble satt på samme plan. Mm-hmm. Altså, ekteskapet er rammen for all seksuelt samliv. Og så skriver han at det vanlige antikken, det var jo å tenke at menn har sine behov, de må kunne ligge litt med slavekvinner, utroskap er da en bagatell, sånt må da ikke, i hvert fall ikke mektige menn bry seg med. Mm-hmm. Og så kom på en måte kirken og sa at menn og kvinner er på samme nivå, møtes av samme regelverk, hadde jeg nær sagt. Mm. Så jeg har altså en ateistisk historiker i ryggen når jeg er litt provosert over denne påstanden om at religiøse ledere er så veldig opptatt av kvinners seksualitet og bare det. Ja. Det passer det. Ta den lille. Det passer veldig godt. Ja. Det er han Hallen, det er veldig interessant. Jeg har ikke lest boka, men jeg bør kanskje gjøre det. Den er veldig interessant, og jeg har lest nøye til den boka jeg selv skriver, så jeg rapper litt av Tom Hallen til den. Men du, det er misjon det skal handle særlig om nå.
Så vi setter i gang. Hvor trengs misjon allermest? Hvor skal vi prioritere å sende misjonærer i 2021 og 2022 og fremover? Det er altså tema. Mm. Og da vil jo du si, kanskje, eller vi vil si, vi må prioritere de minst nådde. Mm. Er det egentlig svaret? Ja, jeg vil jo si at det er svaret, og at vi må prioritere det minst nådde. Det er jo sånn statistikk, den begynner å bli litt gammel nå, så jeg er ikke sikker på om man er rett lenger, men som sier at av den verdensvide kirke, altså inkludert misjonsorganisasjonene og alt, sine ja. Ressurser, så er det 3% som brukes på de minst nådde folkeslagene. Altså 97% brukes på oss selv og allerede gjennom evangeliserte områder, og kun 3%. Det er mindre enn det som, altså, det her er jo sånn statistikk da, den kan brukes til alt, og den kan du lyge mye med. Men det er jo et litt poeng at 3%, det er mindre enn det som du regner med bli stjålet fra kollekten. Skjønner du? I den ja, verdensvide kirke. Altså det er noen utro tjenere rundt omkring, og det som de bidrar med og stjeler fra kassa, det er faktisk mer enn det som den totale kirka bruker på de minst nådde. Altså, de som ikke har hørt, og ikke har muligheten til å høre, hvis ikke det er noen som bruker ressurser på å si at akkurat de må få høre evangeliet, derfor så reiser vi, eller derfor bruker vi ressurser der. Men da må vi jo definere minst nådde. Vi har vel for så vidt så vidt vært innom det før, men det handler da om folkegrupper i verden, hvor det er mindre enn 2% som regnes som kristne. Og da, 2% er jo fornuftig. Det kunne vært 1,5, det kunne vært 2,5, ja. Men 2 er liksom det som noen fant ut en gang i tida, at der er grenser for, hvis det er under 2% kristne, så er det så utrolig liten sjans for at de svært få kristne skal kunne multiplisere seg, skal kunne bringe evangeliet videre i den folkegruppa. De trenger hjelp utenfra, ja. Det er poenget, for at det skal kunne bli vekst, og at nye folk rett og slett skal få muligheten til å høre. Og folkegruppe er jo en ting som du, som en kan jo diskutere litt, det er jo, ja, det er mange måter å regne det på da, men sånn etnolingvistisk er jo det vi ofte snakker om, ikke sant? Visse sånn etniske særpreg, og lingvistisk betyr jo det at språket er sånn at de hører naturlig sammen, og da er det noen som kommer frem til 7600 folkegrupper, og av deg så er det fortsatt 4000 som som ikke har hørt. Og for oss i Norge så er jo dette på et vis litt sånn fremmed, fordi historisk så har jo Norge vært et veldig homogent land, altså her har vi snakket norsk, og her har de aller fleste vært nordmenn frem til det ble mye innvandring, og så har du hatt samer på en måte. Ja. Mens for eksempel i Kenya hvor du har vært, så har du sett veldig tydelig at det finnes ulike folkegrupper, og de har ofte veldig liten kontakt også, for det er så store forskjeller. Og snakke helt ulike språk, helt ulike skikke og ulik kultur. Så det gir jo mening det, å snakke om folkegruppe mer enn, vi snakker ikke at vi sender misjonæren til Kenya, men vi snakker om at vi sender til Digo-folket for eksempel, der som jeg selv var misjonær i stund. Og det synes jeg er en veldig interessant samtale og veldig interessant diskusjon. Og den rører jo med sterke følelser hos folk, ikke sant? Men det er en veldig viktig og nødvendig samtale å ta for å vite hvor det er strategisk best å sende misjonærer, rett og slett. Ja, for jeg husker så godt noe av det sterkeste sånn misjonsstrategiske jeg opplevde, det var faktisk at når jeg var på tur i Kenya en gang. Så husker jeg var i et område hvor det ble sagt at her bor de minst nådde, her finnes det omtrent ikke kristen virksomhet. Jeg lurer på om det var da blant Digor eller Doromo-folk eller noe sånt. Mm.
Og så akkurat når jeg fikk høre det, så kjører vi forbi en kirke. Mm. Og da husker jeg at jeg spurte, ja, men hvorfor sitter dere og forteller at her finnes det omtrent ikke kristenvirksomhet, der er det jo en kirke. Og da var jo beskjeden tilbake til meg at, ja, men det er ikke en kirke for de gode folket, det er ikke de som går der, dette er, det kan man på en måte se, at dette er en kirke for et annet folkeslag, hvor det er veldig mange kristne. Mm. Og det er jo egentlig veldig god måte å oppsummere hva dette handler om på. Ja, for det er jo litt, ja, der kunne man jo tatt en parallell i Norge også. Våre kirker, våre bedehus er jo i, kanskje i alt for stor grad lagt opp sånn at hvis du er fra et helt annet land, snakker først og fremst et annet språk enn norsk, så skal det litt til at du oppsøker vårt bedehus, selv om du... Sånn. Ja, ja. Folkeslag, det er jo, nå snakker vi om liksom, antall folkeslag i dag, definisjonen på folkegruppe, definisjonen på minst nådd og de tingene der. Ja. Men det er jo ikke, det er jo ikke helt løsrevet fra Bibelens budskap heller. Nei, for du tenker, og vi tenker, at det å satse på de minst nådde, tenke at det er det som er den gode misjonsstrategien, det kan gis bibelsk begrunnelse. Det finnes tekster i Bibelen. Mm. Hva tenker du på? Ja, jeg tenker på at, Abraham fikk jo en beskjed fra Gud om å bryte opp. Ja. Og han fikk etter hvert beskjed om at din slekt skal bli så tallrik som stjernene på himmelen, ikke sant? Han, der han sto og fikk beskjed om å prøve å telle. Og at han skal bli far til mange folkeslag. Så det med folkeslag og folk fra alle folkeslag og stammer og tungemål, ikke sant? Det står flere plasser i Bibelen som er et ganske sånn sentralt begrep. Og Gud er Gud for alle folkeslag. Mm. Det er jo noe av det litt unike som kommer tydelig fram i det gamle testamentet og enda tydeligere i det nye testamentet, at altså du har jo dette begrepet om at Gud er Abraham, Isak og Jakobs Gud. Mm. Og så kan det virke litt snevert, at det er på en måte bare Gud for jødene, men så blir det jo veldig tydelig mange tekster om at hedningefolk, folkeslagene, alle skal bli møtt av Gud. Jøde først og så til greker snakker jo Paulus om. Men allerede Jesaja, profeten Jesaja, sier jo at det er for lite for deg. Det er jo en tekst som, er, ja, som de aller fleste tolker som en tekst om Jesus, Messias. Mm. For lite for deg at du skal være en frelser for Jakobs stamme, men ordet og lyset fra evangeliet skal stråle ut til alle folkeslag. Mm. Så det er utrolig mange spor av det her i Bibelen, og Jesus sa jo at dette evangeliet om riket skal forkynnes til et vitnesbyrd for alle folkeslag, og så skal enden komme. Mm. Matteus 24:14, det er jo et ganske sentralt vers for oss som tenker en del på disse tingene her. Så det betyr at hvis vi skal fortelle, eller slå fast hvor er det aller viktigste å drive misjon, så er det egentlig å sette seg ned og finne ut hvilke folkeslag har ikke hørt. Mm. Hvilke folkeslag har i veldig liten grad kirker, forsamlingshus av den er sagt, og alt det der. Ja, det er jo noen amerikanere som de siste par ti årene har snakket om unengaged. Og ja. Da er det liksom... Da prøvde jeg å finne folkegrupper som det var ingen som hadde en gang tenkt på å starte noe der. Det var ikke etablert kirke der. Det var ingen misjonsorganisasjoner som hadde det på prioriteringslista si, og de visste nesten ikke om noen som ba for folkegrupper. For det er jo et kjempegodt begrep, fordi at hvis vi bare hadde sagt vi går til de folkeslagene hvor det er veldig lite kristent arbeid, så kunne det jo vært at det er noen som har startet helt i det siste. Ja. Så kunne det jo vært at vi omtrent startet arbeid vegg i vegg, ja, med noen flotte kristne fra Tyskland, eller Schweiz, eller Sør-Korea, eller England. Mm. Mens når du får fram dette med unengaged,
så er jo da poenget at her er det ingen andre som i særlig grad gjør en innsats, og det er kanskje de vi i enda større grad tenker at da vet vi at vi er på rett sted. Mm. Men har vi gått til noen sånne folkeslag? Det er vel, det tror jeg nesten ikke vi kan si at vi har gjort det, altså, i vår historie gått til noen unengaged. Men vi er jo heldigvis, så bruker vi jo stor del av våre ressurser på minst nådde grupper, altså under 2% kristne. Det bruker vi bruker mer enn 3%. Ja, ja. Vi bruker mer enn 60% faktisk på de grupperne der evangeliet er så ukjent. Men det er kanskje alle plasser der vi har startet opp, som jeg kjenner til i alle fall, gjennom historien til Misjonssambandet, så har vi gjort det velvitende om at det er andre grupper som vi til og med kanskje samarbeider med for å nå en folkegruppe. Så det, men dette er jo også litt sånn krevende tema, fordi at når vi da skal snakke om unengaged eller de minst nådde folkegruppene, så er det klart at noen folkegrupper er utrolig små. Ja. Jeg snakket nylig med en som skulle drive med bibeloversettelse i Mexico. Og da var det jo snakk om å velge folkegrupper kanskje med 1500 mennesker. De var, ja, nå husker jeg ikke detaljene lenger, så jeg skal passe meg for ikke å si noe feil, men du fikk litt inntrykk av at her var det noen få landsbyer, og der bodde det et folkeslag med sitt språk, og de trengte Bibelen, og all ære til den satsningen, men det sier seg jo selv at da trenger man jo kanskje ikke mange som satser hvis det er snakk om 1500 mennesker. Nei. Mens vi har vel i stor grad gått til folkeslag hvor det er snakk om millioner. Og da er det jo plass og rom. Digofolket der jeg jobber selv, det er jo en 400-500 000, så det er jo en ganske liten gruppe. Ja. Men etter hvert så er jo mesteparten av ressursene våre i det østlige Afrika brukt mot den aller største av de minst nådde folkegruppene som teller mange millioner. Men Digo-folket er jo interessant å nevne, det kjenner jo du veldig godt til. Altså, det var ikke mye kristen virksomhet blant Digoene, bortsett fra det Misjonssambandet startet opp med? Det var ikke det, men det var alltid, mens vi var der, så var det noen. Nytestamentet ble oversatt til Digo-språket mens vi var der, og det var en 2-3 andre enheter som drev på litt, men svært, svært lite. Og Misjonssambandet var vel de som hadde den lengste, kontinuerlige, sammenhengende tilstedeværelsen der da, fra slutten av 70-tallet og frem til et godt stykke ut på 2000-tallet. Nå sender vi jo ikke misjonære dit lenger. Er det fordi de ikke lenger kan sies da, å være minst nådde? Nei, det er faktisk ikke det. Fortsatt så viser statistikken at det må regnes som en av de minst nådde folkegrupperne, under 2% kristne, dessverre. Men det har økt ganske mye i det siste. Og vi gjorde et bevisst valg om at nå vil vi trekke ut misjonærer her, for det, og det vil ikke si å bryte kontakten, men... Nei, for det høres jo litt brutalt ut og på en måte fase ut eller avslutte da. Det har vært litt med den språkbruken som vi har brukt der som er litt uheldig, og det er jo snakk om å heller gå, ikke fase ut, men gå over i en ny fase, ja, der vi kan holde kontakten og støtte hverandre og be for hverandre og jobbe videre på den relasjonen. Så det er jo veldig trivelig for meg da å treffe mine gode gamle venner som er ledere i det arbeidet, og som var det mens jeg var der også. Vi var veldig opptatt av at vi i så liten grad som mulig skulle være ledere for arbeidet, men være med i det. Og så fant vi ut at det her arbeidet tror vi faktisk kan være tjent med faktisk at norske misjonærer trekker seg ut. Ja. Og etter det skjedde så er det etablert flere nye menigheter og arbeidet går sin gang. Det er umulig å si om det ville vært flere eller færre kristne blant de gode folket om norske misjonærer hadde vært der lenger. Ja. Men det var et valg vi tok helt bevisst,
Og jeg synes det ser ut som det var fornuftig. Men fasiten finner vi vel egentlig aldri på akkurat det. Men du sa det jo i sted at dette er jo krevende avveininger, følsomt. Det har også vært noen skriverier, hadde jeg nær sagt, i både Vårt Land og Dagen om det Misjonssambandet har gjort, om prioriteringene våre har vært klok nok, og kanskje da særlig dette med føler folk at vi avslutter et arbeid som ja, tross alt ikke bør avsluttes. For når man prioriterer noe, så prioriterer man jo også ned noe. Ja. Sånn at vi hadde jo ikke hatt mulighet til å starte arbeid. Nå har vi akkurat startet arbeid i Nord-Afrika, eller det er noen få år siden, og akkurat startet arbeid i Midtøsten. Mm. Vi har vel flere folk i Sentral-Asia enn noen gang. Ja. Men det betyr også at for eksempel i Etiopia, Kenya, så er det jo veldig mange steder vi har hatt folk. Tanzania. Mm, hvor det ikke lenger er utsendinger. Ja, det gjør det. Og det, for mange så er jo det smertefullt. Ja. Sånn på et personlig plan, fordi at den er blitt glad i folk og plasser og ønsker å være der lenger. Og på et mer sånn kognitivt plan, der du kan fortsatt argumentere for at ja, men her er det jo fortsatt behov og, ja. Og sånn som i Digo da, det er jo fortsatt de av de minst nådde folkegruppene, så hvorfor skal vi ikke fortsette videre her? Og det kan ha ulike tanker og meninger om, men det er jo liksom, en må snakke seg frem til da, i de demokratiske organene i organisasjonen vår, og finne en vei videre, og finne ut hvordan skal vi prioritere. Mm. Det mener jeg at vi har gjort på en tålig grei måte da. Det er nok ting som kunne vært gjort annerledes, og forhold som kunne vært vektlagt mer og sånn i de rundene vi hadde når vi tok de avgjørelsene, men sånn, ja, summa summarum så tenker jeg at det har vært gjort sånn tålig bra. Men noe av det interessante her er jo også når et arbeid avsluttes da, eller går over i en ny fase. Ja. Og det ikke lenger er i hvert fall norske langtidsmisjonærer på plass, er det et signal til de som har stått i dette arbeidet at sånt arbeid, denne folkegruppa, dette stedet, det var ikke så veldig viktig for Misjonssambandet? Nei, det er jo... Kan det oppfattes sånn? Det kan jo kanskje oppfattes sånn av noen, men det er jo absolutt ikke sånn jeg tenker om det. Jeg tenker jo tvert imot. Mm. Det at vi kan gå over i en ny fase i arbeidet betyr jo at vi har gjort en god jobb. Ja. Og at det er gode nasjonale ledere som kan jobbe videre, at kirka har ressurser nok til å drive, det er jo en drøy påstand da, men har brukbart med ressurser og kan drive arbeidet selv. Og det, at vi kan gå over i en annen fase i fellesskap og relasjon til den kirka. Men akkurat det med ressurser er vel også sånn at der kan jo vi bidra. Mm. Altså det går jo an, og det tror jeg av og til skjer, at vi kanskje slutter å ha langtidsmisjonærer da, for å bruke det uttrykket på plass et sted, men at vi fortsatt gir støtte til den satsningen som foregår. Kanskje da også utifra at her er det for få kristne til at de klarer å lønne alle sine medarbeidere eller den slags. Så det er jo mange måter å fase ut eller gå over i en ny fase. Da, ja, det er det. Og jeg tenker noe av det ganske spennende som jeg har vært med på i den forbindelse, det er å skrive under en samarbeidsavtale med kirka på Taiwan. Ja. Der vi skrev under hvordan skal denne fasen nå se ut uten norske langtidsmisjonære. Mm. Og der skrev jeg under sammen med biskopen i den lutherske kirka på Taiwan. Og med... Han var enig i at det her, ja, han kunne sikkert satt pris på, jeg husker ikke akkurat hvilke uttrykk han bruker, men han hadde ikke hatt noe imot at det var norske langtidsmisjonære, men han skjønte at en misjonsorganisasjon i alle fall kunne tenke seg å prioritere annerledes. Mm.
Og vi skrev under en sånn avtale som beskriver noe av den nye fasen vi er inne i nå. Og det innebærer korttidsmisjonærer til seminarer som kan komme og undervise. Og det innebærer svært lite økonomi, for økonomisk så klarer de seg sånn relativt bra. For det er jo interessant, det er jo ikke noe vi snakker om så veldig ofte det, men sånn i løpet av de siste 10 årene da, så er det i hvert fall 2 land hvor vi i veldig liten grad har misjonærer lenger, og det er da Taiwan og Tanzania. Men det er vel ikke akkurat foretatt noe offisielt vedtak om at vi slutter med å ha disse landene som misjonsland, og det er vel nettopp utifra denne tanken om at vi bryter jo ikke alle kontakt, eller på en måte bare avvikler alt. Nei, tvert imot så håper jo jeg at kontakten med ELCT, den lutherkirka i Tanzania, som kanskje er verdens nest største lutherkirke etter Mekanjesu-kirka i Etiopia. Det er noen millioner medlemmer der. Ja, det er det. Ja. En 6-7 millioner i alle fall i Tanzania. Og at vi kan samarbeide enda mer med deg i fremtiden om å drive misjon i Midtøsten. Ja. Det er jo nemlig en stor sånn arbeidsutvandring av tanzanianere som jobber forskjellige plasser i Midtøsten. Mange av dem er kristne. Kan vi sammen med ledere i kirka utdanne deg her til å bli teltmakere, sånn som Paulus var? Så synes jeg det åpner for noen fantastisk nye og spennende muligheter i verdensmisjon. Så, ja. Og det er kanskje noe man snakket alt for lite om for noen 10 år siden i våre sammenhenger. Da var misjon, det handlet om at reiste folk fra Norge til land hvor det ikke var noe særlig kristen virksomhet, eller hvor i hvert fall tanken var at de trenger norske kristne som bidrar, og så var det litt sånn alt som ble sagt. Mens misjon er jo tross alt mer dynamisk. Det blir kanskje for sterkt å si liksom from everywhere to everywhere. From everywhere to everywhere. Men likevel så er det noe med at en kirke sånn som i Tanzania med 6-7 millioner medlemmer, de har jo på mange måter større ressurser enn misjonssambandet. Ja, så til de grader, absolutt. Ja. Og derfor så tenker jeg at vi kan komme til deg, presentere det her som er vår visjon og vårt kall når det gjelder Midtøsten, og så håper og be meg om at de kan se noe av det samme som oss og være med. Så det er jo det som er den nye virkeligheten mer og mer. Og så sitter det noen rundt omkring på det afrikanske kontinentet og tenker at nå er Norge, det norske folk, i ferd med å forlate den kristne trua. Vi må sannelig sende noen misjonærer og se om vi kan få vekke deg opp. Så det er jo også en interessant ting da. Er vi klar til å ta imot utsendinger til vårt eget land og la deg få sett på som minst nådd? Ja. Men det er klart det er mange steder i Norge hvor det kunne ført til en vitalisering. Helt sikkert. Men du, det beste argumentet imot og satse på i hvert fall en del minst nådde folkegrupper, er jo at det er umulig å drive misjon der. Altså det er forbudt, det er restriksjoner, det er forfølgelse, det er ikke mulig å få visum. Og det der vet jo vi ganske mye om. Men hva får det å bety for de prioriteringene vi gjør? Det er jo ikke sånn, for å si det veldig åpent, at vi sender misjonærer til Nord-Korea. For det går jo ikke an. Nei, det gjør ikke det. Eller vi har i hvert fall ikke klart eller fått det til. Nei, det er jo, i mange deler av verden så sender vi jo kristen fagpersonell, teltmakere, som utøver sitt yrke på en ærlig og hederlig og skikkelig måte. Og så tenker vi at de bruker sitt nettverk, sine relasjoner, og de mulighetene de får når de blir kjent med folk til å forkynne evangeliet. For det evangeliet må forkynnes med ord. Og det kan forkynnes i gjerning. Så det er jo sånn vi tenker om det. Og det er veldig mange plasser, selv om det er umulig å sende en misjonær som skal stille seg opp og forkynne og plante menighet og sånn, så er det jo veldig mange plasser der det er mulig å sende folk med god kompetanse innen et fagområde og sånn. Og jeg mener ikke at vi gjør noe sånn
vi gjør ikke noe feil. Det er jo ikke sånn at vi ønsker at de skal utøve det yrket sitt som en tjeneste for Gud. Det er jo. Men så er det jo teknologi og media da. Vi har jo Norea som gjør en kjempejobb for å nå inn til området der det er vanskelig for å nå inn på andre måter. Men det er jo en grunn til at det minst nådde folkegruppen er nettopp det. Og det handler jo om ofte om religiøse ting, islam, og som gjør at misjonen er vanskelig, om brutale regimer som ikke tåler noe religiøs aktivitet, for det kan true nettopp det regimet. Og så handler det om ørken og flom og kulde, holdt jeg på å si, og klima, som gjør det vanskelig for folk å bo der, hvis ikke de er vant med det fra fødselen. Ja, så det å rett og slett være norsk misjonær og slå seg ned en del steder hvor det virkelig er bruk for misjonærer, det kan være ganske tøft. Kan være ganske tøft. Mm. Du har vært rundt og møtt en del av utsendingene våre i ganske grisgrendte strøk av verden, og litt imponert innimellom av hva de tåler. Veldig. Det er utrolig fint å se unge mennesker som forlater komfort, og det er vant med i Norge, å leve et helt annerledes liv, der de må gi avkall på ganske mye for at mennesker skal få sjansen til å høre evangeliet. Så det kallet, det håper vi jo kan leve like sterkt som før i organisasjonen vår. Det vil se litt annerledes ut nå enn i 1891, men at det er liksom det samme kallet som bærer, som former alt vi driver på med. Men du, Digo-folket, som bare får nevne det da, altså der du jobbet, ja. Et av de minst nådde folkegruppene i Kenya, der var det jo veldig fritt å drive misjon. Det er ikke noe problem å få visum i Kenya og slå seg ned og jobbe der. Mye motstand blant en del digoer, fordi de er muslimer, og den troen stikker dypt for mange. Men kanskje noen tenker, hvorfor burde vi ikke jobbe tross alt da, blant de minst nådde folkegruppene som ligger der, hvor vi kan spille med helt åpne kort, hvor det å få visum er ganske enkelt og greit, og sånn, enn å drive med dette kristent fagpersonell, og så sitter vi her og allerede sagt Nord-Afrika og Midtøsten, i stedet for å si landene hvor vi har folk, fordi at her må vi være forsiktige, dette er sensitivt arbeid. Oh. Nei, det er jo mulig, det er jo som sagt ingen fasit på det her, men det ble jo utviklet en sånn kirkeveksttenkning med en amerikaner som heter Ralph Winter og noen andre på Fuller i California i USA, som nettopp sa det at vi vil være mest mulig effektive. Vi tenker at evangeliet må nå flest mulig, og da satser vi på de områdene der det er god mottagelse. Ja. Og det var liksom rådende tenkning i mange år. Men så oppdaget jo folk etter hvert at det her fører jo til at det er store deler av verden der folk ikke får sjansen til å høre. Så det er noe med oss, hvis vi sier at vi vil bare til de områdene der det er enklest å drive, så vil faktisk ikke, så er det store deler av verden som fortsatt ikke vil bli nådd med evangeliet. Så noen må gjøre det, og hvorfor ikke Misjonssambandet? Og der tenker jeg nettopp at vi i Misjonssambandet, vi har altså, som vi allerede har snakket om, 130 voksne misjonærer. Vi kan dra ganske mange steder. Vi er tross alt en ressurssterk organisasjon. Du har allerede nevnt at vi kanskje kan samarbeide i Midtøsten med kristne tanzanianere, men det er klart de vil jo ha et mye mindre apparat i ryggen, nettopp fordi de kommer fra en kirke som er mye fattigere enn oss. Så på et vis så tenker jeg vi bør ta en for laget, og faktisk velge noen steder i verden hvor det er helt åpenbart at det finnes minst nådde folkegrupper. De trenger det kristne budskapet, og kanskje har vi en helt annen mulighet enn fattige kirker rundt i verden til å få inn folk, og også sende fagpersonell med toppkompetanse innenfor de områdene som er ønskelige der. Absolutt. Det tror jeg er en fin
konklusjon. Og så hører det jo med til historien da. Vi må jo si det når vi sitter her og har ansvar for å sende ut 40 misjonærer, at det er jo et ansvar som ikke vi to eller ledere og ansatte i misjonssambandet tar alene, men vi er helt avhengig av at mange offrer litt. Går det an å si det, tror du? Ja, det høres jo mye... For at man kan sende dem. Jeg synes av og til det litt fint ja, når jeg på en lang gudstjeneste eller møte og folk ikke sier at vi tar opp kollekt, men vi tar opp offer. Offer. Ja. Det er litt mer trøkk over det, og det er klart skal vi ha 130 misjonærer ute på feltene, så trengs det mange millioner. Og det er jo dristig nå så fort etter pandemien å bare si at vi kjører på og sender alle de her. Så vi er virkelig avhengige av at folk støtter opp om det her og deler den her visjonen og det kallet. Du, vi går straks mot avslutningen. Jeg hadde lyst til å bare slutte helt sånn konkret. Altså nå har vi sendt folk til Midtøsten for aller første gang denne høsten. Ja. Det er 5 voksne som akkurat nå etablerer seg og skal inn i et kjempespennende arbeid. Og som akkurat nå har fått arbeids- og oppholdstillatelse ja. Og er klar til å ta siste skrittet og flytte inn. For det var det jeg tenkte. Skal vi bare avslutte med noen sånn helt konkrete glimt fra feltene våre, fra utsendingene våre? For det kan vi jo gjøre. Og så er det ikke alltid vi kan si nøyaktig land. Ja. Men vi har folk altså for første gang på plass i Midtøsten, ja. Og der begynner ting å ordne seg. Mm. Så har Nord-Afrika ja. vært et krevende område. Det har vært mye, mye pandemi der. Ja, veldig. Men det virker som ting går seg litt mer til, og der er vi også... Jeg synes det var veldig sterkt når jeg var på besøk der for noen år siden, og fikk høre at i det området vi bor... Sa den utsendingen jeg snakket med, så bor det et par millioner mennesker, og det er antagelig 50 kristne her, og jeg kjenner omtrent alle sammen. Mm. Så unådd var det området. Det blir veldig konkret når du nevner det akkurat sånn. 2 millioner, 50 kristne. Da, ja. Og alle de 50 ifølge han var stort, eller de var hemmelige kristne på den måten, at de var ikke... ute i offentligheten og fortalte at de var kristne. Mm. Men er det noen andre steder du vil nevne? Jeg tenker jo Mali da. Ja? Mali, der, vi har jo hatt med oss Bergfrid Almeli fra Mali i denne her podcasten vår før. Ja. Og vi er jo veldig glad i henne, og nå er hun alene i Mali som utsending i en arena. Ja. Mali er litt sånn delt i to, der sør, frem til nå i hvert fall, har vært sånn relativt trygt og stabilt, og oppe i nord så er det mye islamiste, mye opprør, mye, det kommer IS, og det kommer mye sånn ting inn der. Det er jo, FN snakker om at det kanskje er det mest risikofylte av de fredsbevarende operasjonene som FN har. Men vi har vært i sør og tenkt at den der... Å sende folk der er fortsatt forsvarlig. Men det kommer stadig nærmere da. Men der har vi jo snakket om at nå er det åpne dører som aldri før, og så virker det som motstanden blir sterkere. Ja. Og det er kanskje et litt bibelsk, paulinsk prinsipp det er. Han snakker jo om åpne dører for evangeliet og mange motstandere. Og det opplever vi nok nå, altså, at her er det virkelig store muligheter. Mange som er interessert, mange som sier at de tror i skjul, noen få som har blitt døpt. Folk sender ungene sine på leir. Det er ikke noe sånn lureri, altså, at vi lurer deg til. Og jeg synes det var, jeg har jo vært i den landsbyen hvor Bergfri bor og arbeider, og synes det var utrolig fascinerende å være i en landsby med rundt 6000 mennesker. Mm. En offentlig kristen, tror jeg. Men barn gikk rundt i landsbyen og sang barnesanger, kristne barnesanger, som de hadde lært på leir og barnelag. På søndagsskolen. Sånn veldig sånn åpenhet. Ja. Og så har jeg litt lyst å kanskje avslutte med Sentralasia, for det er jo spennende at der har vi folk i et land hvor det egentlig har vært kjempevanskelig å få lov å få inn utsendinger. Mm.
Og det er mange kristne som egentlig er blitt hivet ut. Mm. Og nå har vi vel flere utsendinger omtrent enn noen gang. Ja, det har vi absolutt. Jeg skal ikke si akkurat antallet nå, men det er mer enn noensinne. Og myndighetene løsner litt på grepet, sånn at det er enklere for de, for de kristne i landet å drive litt mer åpen virksomhet. Og vi har fått nye muligheter til å tjene folk og land på en god måte på universitet, starte noen barnehager, og så det er skikkelig flott. Der drives det et veldig, veldig utadrettet, spennende arbeid. Og Bibelen på ett språk i regionen er ferdig. Det er en milepæl av dimensjoner, altså. En av våre utsendinger har jobbet i over 20 år. Ja. Med å oversette Bibelen til et av disse språkene. Og det kan jo hende, Øyvind, at vi kan gå litt mer offentlig ut med når alt er på plass, fordi da er det ikke så sensitivt lenger. Da er jo Bibelen kommet, så det kan jo være noe å snakke om. Håper vi kan det, for det fortjener jo litt oppmerksomhet. Absolutt. Det er en stor bragd, og mye å være takknemlig til Gud for det. Vi setter strek der, men vi må ha litt reklame til slutt. YouTube. Vi har rett og slett fått på plass en egen YouTube-kanal for Ottosen og Generalen. Men det som er saken er at vi trenger 100 abonnenter for at det skal være enda lettere å finne den YouTube-kanalen. Så langt jeg skjønner, så har vi 16 abonnenter. Okay, ja. Jeg skjønner ikke så mye av det der, men... Det er heldigvis flere som hører på oss enn som er abonnerer på YouTube. Men altså, en oppfordring herfra. Bli gjerne abonnent på YouTube-kanalen Ottosen og Generalen. Yes. Søk den opp på YouTube. Eller besøk nlm.no/podcast for å abonnere. Og jeg tror vi kan lokke med at vi trekker en kopp når vi får 100 abonnenter. Og sender en av våre 100 trofaste abonnenter. Det er en ganske god vinnersjanse hvis vi stopper på de 100 første og trekker der. Det er 1-100. Det er ganske... bruker å være verre enn som så. Og en veldig bra kopp. Ja. Da setter vi strekk der, og så snakkes vi igjen om ikke så lenge. Det gjør vi. Takk for nå. Takk for nå.